som jeg gjorde i går. Døv en million ganger opp i det fjerde. Det kan ikke du gjøre, da. Jeg tok bare å holde hoppen min, faktisk. Skal vi la han charge en gang, eller? Prøv å ta... Ja, vi kan prøve. Han tar Tommy med ett hit. Men, altså, har ikke en sjans, da. Ja, men for faen! Jeg hater bossen her, jeg hater den. Tommy roper når jeg kommer og rester igjen. Hjelper dere meg på bare goblin, eller? Ja, jeg må prøve å få resta Tom for så. Nei, han klarte å stikke av. Ja, det er ikke skiter jeg egentlig litt i. Ja, bare drepe posten da. Ja, bare gå og drepe posten. Bare gå og drepe posten. Hvem er som døven? Nei, gønne! Gønne da! Så bare for å få lokket han bort fra, så kan jeg resse deg igjen her, så... What? Jeg stod bakom min! Jeg kan ikke resse dere ennå, gutta. Dessverre. Ja, nå charger den der, ja. Resse av Tommy. Resse av deg, gutta. Opp. Ja, men for faen da! Det er gammel. Nei, stilte ikke hjemme i hvert fall. Nei, det er ikke bare deg, altså. Jeg hater det så jævlig. Nå klikker jeg igjen. Ta en ro. Jeg har deg, gutta. Nå husk på å ha Volt og Preparation. Bare drit å reste meg. Jeg er useless, jeg har ikke noe armor. Her er det jævlig kjekt å være Dimnenter, skal jeg si, ja. Fy faen, hvordan tåler det, altså. Akkurat nå føler jeg meg litt som The Dodge Master her. Ja, bare spring der, da. Goblinsen spiser gullet. Oi! Der det var det. Kom igjen, Kim. Hvordan ser ligaen da? Hei, ja. Jeg må reste noen da. Ja, jeg prøver. Reste, Tommy kan sikkert reste oss. Hei på! Hvis du freser han. Ja, men må du ta med her på snitt? Kan jeg få jo reste her? Bare ta med bort, du skal reste nå. Ja. Snille. Jeg har faktisk forstått en gang. Ferdig, spring med vingene mine da. Det er fint av meg. Jeg har aldri sett et kvinnfolk med så fine hår og overarmer, det jeg skal si. Sånn at du tørret, da... André, gjør litt damage. Hva har jeg gjort da? Er bossen død snart, eller? Nå er jeg. Cirka en tredjedel, igjen. Han er fortsatt en 550 milliarder. Jeg forstår å ta av oss, Kim. Ja... Jeg gønne bare sånn... Å, fly, så kjempe på den. Ja, altså... Nei! Jeg gitt jeg på hvor jeg står han, Tommy. Tommy? Ja? Hvorfor driver du å springe rundt? Hadde vinga, det går mye fortere til å være for dyrt, altså. Fuck you! Farmois, a bitch. Jeg overlevde i hvert fall. Et hit, da. Jeg er glad ikke sånn damage-meter for å spille her, jeg. Fy faen, jeg lå jo langt ned. Hahaha.
Naken Tommy liksom som driver og piler for skrekka rundt her. Hvordan er det like ganger? Åh! Der er det putt, Janne. Oi, der droppet to grønne items da. Nei! Jeg får ikke tak i denne grønne item her. Trykk på alt. Alt. Der, ja. Enten der. Herre min Josua.